Da har vi fått inn Nante 18 DR2 til lager igjen. Det er jo en litt spesiell maskin som er utstyrt med veldig gode kvalitetsprodukter. Nashi sine pumper, japansk. Eton sitt svinggir og sine beltegir, det er jo japansk. Han har også Nashi sitt pilotsystem, og det vil si at følsomheten i spaker og direktheten er veldig stor på denne maskinen. Så er du interessert i en maskin i denne størrelsen, så går du inn på v.no, så finner du utvalget der.